Mitt navn det Signe Sæfland, og jeg jobber som kommunikasjonsansvarlig på Helseinnovasjonssenteret. Jeg skal holde litt i tråden i dag og introdusere den enkelte som skal snakke. Men jeg sitter ikke helt alene her. Vi er en liten gjeng fra Helseinnovasjonssenteret som sitter samlet. Vi skal bidra på hver vår måte. Vi har Stefan som skal følge med på det tekniske. Geir, han skal straks få snakke. Og så har vi Bjarte, Mari og Maria som kommer på skjermen her etter hvert. På avstand så har vi også med oss flere som vil dukke opp på skjermene deres. Og det er Marit Helland fra Capgemini, Katrine Skrede fra Tieto Evry og Wenche Uksnøy fra NCE Blue Legacy. I tillegg til vår egen Therese som er fra Helseinnovasjonssenteret som deltar også per skjerm. Så, kompetansefrokost, det er altså et samarbeid mellom Campus Kristiansund, Helseinnovasjonssenteret, Høgskolen i Molde, Møreforskning, Vindel og KNM. Og den gangen her så er det vi på Helseinnovasjonssenteret som har satt sammen og sørget for det faglige innholdet da i dag. I dag så... Der ja. Bra og perspektiv knyttet til temaet innovasjon i helse og omsorg. For vi er jo alle sammen brukere og pårørende i en helse- og omsorgstjeneste som er i en utrolig hurtig endring. Og vi vet at fremtidens helsetjeneste den krever faktisk bruk av masse ny teknologi og nye måter å jobbe på. Og kravene til omstilling og mer effektiv bruk av de ressursene vi har, de er store. Samtidig så skal tjenestene fornyes og gjøres mer smidig, og så er det et mål om å skape pasientens helsetjeneste. Men hvordan kommer vi egentlig fram til de gode løsningene? Det er et spørsmål som vi vil belyse i dag gjennom ulike bidrag. Helseinnovasjonssenteret, vi vil fortelle om hvordan vi jobber med forskning, utvikling og innovasjon ut fra reelle behov, samhandling og metoder for nyskaping. Du vil høre Capgemini snakke om Smart City og fokuset på bruker og synergier på tvers. Vi skal få høre erfaringer om samarbeid i en uforutsigbar verden fra klynga Blue Legacy. Og vi skal ha en samtale om tjenestedesign og prosjektet MinTetoD. Så skal vi ha en liten pause, kanskje en benstrekk og litt kaffepåfyll på ca. 10 minutter. Og etter pausen så skal vi høre om samhandling og potensial i helsenæringen fra Tieto Evry. Og om kognitiv svikt og samarbeid som Helseinnovasjonssenteret har rundt det. Så vil vi veldig gjerne gi rom for at dere engasjerer dere og gir oss spørsmål og eller kommentarer. Vi vil gi rom til et par etter hvert innlegg så fremt tida tillater det. Da kan dere enten rekke opp hånda i menyen øverst, eller benytte chat-funksjonen. Så skal vi også prøve å varsle dere innlederne litt. Nå er det ca. 3 minutter igjen av taletida dere, så vi prøver å holde tidsskjemaet. Da er det sånn at først ut i dag så er administrerende direktør ved Helseinnovasjonssenteret, Geir Sylte. Jeg skal si 2 ord om deg, Geir, før du slipper det. Nå er det snart 2 år siden Geir kom hit som administrerende direktør. Han har tidligere bakgrunn fra både offentlig og privat sektor. Og han har blant annet vært enhetsleder i Molde kommune, daglig leder i Triangle Solutions og opprinnelig sykepleier. Han har videreutdanning innen veiledningspedagogikk, geriatri, statsvitenskap og en master i organisasjon og ledelse med fordypning, innovasjon og endringsledelse. Med den introen så tror jeg at Geir skal få ta plass. Vær så god. God morgen alle sammen. Kjekt at vi kan møtes tidlig på morgenen og snakke om litt faglige ting og samhandle rundt det. Aller første som jeg skal si litt om, det er hva er funksjon og rolle til Helseinnovasjonssenteret. Vi har satt en hovedmålsetning om at vi skal bidra til å imøtekomme fremtidens utfordringer. Men det er ikke mulig alene. Det må man gjøre sammen. Vi har valgt at eier er viktig. Vi har nå 16 eiere, våre 14 kommuner, fylkeskommuner og
Helse Møre og Romsdal. Samarbeidspartnere, både i akademia, i næringsliv, altså mange gode aktører og innbyggere, er helt essensielt for at vi skal lykkes med hovedmålsetning. Så skal vi finne nye bærekraftige løsninger på nasjonale helseutfordringer. Og det gjør vi gjennom kunnskap, forskning, utvikling og innovasjon. Vi skal komme litt tilbake til hvorfor dette er vår hovedmålsetning. For det første så er det utrolig raske endringer som skjer i tjenesten vår. Det betyr at vi egentlig springer etter for behovet for forskning og kunne løse utfordringene i fellesskap er langt sterkere i dag enn den var før. Vi kan tenke på covid-19. Hvor hadde vi vært hvis alle skulle finne sin løsning på det? Det har ikke vært mulig. Vi er helt avhengig av samhandlet. Så er det en gang sånn at verden endrer seg. Jeg ser at det er flere bilder der. Vi har et bilde oppe i venstre hjørne av en gammel dame som kanskje spreker enn de fleste av oss. Og det er fremtiden. Dagens, eller vi har veldig lett for at vi måler fremtiden med dagens øyne og den kunnskapen vi vet i dag. Det eneste som er sikkert, det er at verden blir ikke sånn fremover som vi opplever i dag. Så dagens eldre blir langt sprekere i høyere alder enn det vi egentlig tenker. Så har vi bildet av et hode med masse tekst inn i. Det sier noe om at mentale sykdommer og kognitiv svikt, den vil vekse masse. Hva vi gjør i forebyggende helsearbeid og i folkehelseperspektivet er ekstremt viktig i den sammenhengen. Så har jeg en telefon der nå. Den sier noe om at det er enorme teknologiendringer som muliggjør nye måter å løse helseutfordringene på. Jeg, apropos tilbake igjen til covid-19, hvor har ikke den gjort i forhold til medisinsk avstandsoppfølging? Vi har fått egentlig kvantesprang fram i forhold til der vi var før covid-19. Så ser vi en tabell med som viser befolkningsutviklingen i Norge. Vi er ikke mer enn 9 år fram i tid, der det vil være flere 65 pluss enn det er barn og unge i Norge. Hva vil det gjøre i forhold til utdanningene våre, i forhold til utdanning i barnevernspedagoger, i forhold til hvor vi trenger det? Covid-19 i natt, det er sant, det vil komme nye sykdommer, det vil komme nye utfordringer som stiller oss på prøve. Og sist men ikke minst, så ser det jo da FNs bærekraftsmål i hjørnet der nå, i forhold til at vi er nødt til å tenke bærekraftig i det vi gjør i alle deler av samfunnet, også innen helseområdet. Og sist men ikke minst, strekfiguren, han peker på det at individet må ha en sentral rolle i alt det som skjer, og vi må ta et større ansvar. Dette har på mange måter vært sagt hele veien, men det har aldri vært mer aktuelt at vi i helse- og omsorgssektoren er nødt til å få inn en kultur som gjør at vi tenker forbedring og utvikling hele veien. Og det må ligge i oss fra vi egentlig er helt ung og til vi er helt gamle. At endring det er en del av livet som vi må aktivt forholde oss til og ikke passivt vente på. Vi må komme mest mulig i forkant, i stedet for å prøve å finne en løsning i etterkant. Når det gjelder da det å finne nye og innovative løsninger på hva utfordringer man har til helsehjelp, og sist men ikke minst det sammenheng og overgang i tjenestene. Alt henger sammen med alt. Men det er sjelden at det er de store innovasjonene som kommer på dagsorden. Det er summen av de mange små som egentlig fører til mest innovasjon. Du ser en bilde av en kontakt der nå. I hvert fall opplevde jeg mange ganger. Dette var smart, dette kunne vi hatt nytte av. Og det er mange sånne små ting som gjør lettelse i hverdagen, og summen av deg, det gjør at verden går fremover. Vi har også sett at sammenheng i tjenesteforløp, det kommer veldig ofte naturlig når man setter individet eller pasienten eller brukeren i sentrum. Da må vi andre sentrere hva vår rolle er rundt den brukeren, den pasienten,
og så får man automatisk mye bedre sammenhengen og flyten. Så den er viktig. Dette er noe av det forventninger og krav som vi må forholde oss til. Summen av det er at vi må på en eller annen måte helt tvinge nødt til å inspirere hverandre og lære av hverandre. Vi må dele suksesshistorien med hverandre, og det må skje i form av aktiv læring. Det er da det letteste å spre kunnskapen. Og vi vet hva det er, at hvis vi skal få til endringer, så er den raskeste veien til endring, det å ta i bruk faktisk noe som allerede man vet virker. Og så er det en gang sånn at når du jobber med folk sin helse, så må det, vi ta riktige valg, og vi må vite at ting er riktig. Da er forskning og kunnskapsutvikling helt nødvendig for det at vi skal få et kunnskapsgrunnlag som gjør at vi møter utfordringene og skaper effektive tjenester som er bygd på riktig kunnskap og riktig empiri. Og dette henger sammen, dette er selvforsterkende, slik at vi hele tiden driver innovasjon og utvikling videre i den praktiske oppfølgingen. Så hva er da vår funksjon, vår rolle? Funksjonen ligger mye i der punktet jeg har sagt her, at vi må belyse de innsatsområdene som vi viser. Vi må være med å vise hva er reelle behov for endring. Og det må vi gjøre med å ta utgangspunkt i brukernes, pårørendes og tjenestens behov for endring. Så ser vi det at det må vi gjøre der folk bor, det må vi gjøre der behovet oppstår, og det er veldig ofte i kommunene. Det er i kommunene folk bor, det er der de lever fra vugge til grav. Og spesialisthelsetjenesten, del av livet, så er vi innom andre områder, og så vi skal ha god hjelp der, men vi må først og fremst styrke innsatsen i primærhelsetjenesten. Men vi må ha vite hva som virker og hva som ikke virker. Og da må vi teste ut og utvikle den nye kunnskapen i praksis der egentlig folk bor og der tjenesten skal skje. Det er ekstremt viktig i forhold til at da vet vi når ting er på plass og når ting virker, og da er det langt raskere for å skulle implementere og så bredde ut ny kunnskap. Hva tenker vi da til slutt som vår rolle? Vi tenker det at med å reelt samhandle, reelt få med de som opplever problemet på, ser utfordringer i lag med oss til å definere hva er utfordringer og problemet. At vi gjør det mest mulig dagsnært og i nær fremtid. At vi finner gode løsninger sammen. At vi tester det ut lokalt og vi sprer det i vårt nærmiljø før eventuelt å skape en presedens som gjør at vi kan ta det i bruk og både nasjonalt og eventuelt spre det også internasjonalt. Legge et stort kraft i innovasjon som tar utgangspunkt fra der vi opplever behovet og der vi er i dag. Vår rolle er å bringe aktørene sammen slik at vi kan klare å skape og få dette til i sammen. Da lager vi endring for hver innovasjon, hver prosjekt vi gjennomfører i lag. Takk. Tusen takk, Geir. Takk for det. Da skal vi bare sjekke om det var noen kommentarer eller spørsmål til Geir. Det er det ikke foreløpig. Da tror jeg vi rett og slett går videre med en gang til Marit Helland og Capgemini. Marit, er du med oss? Jeg er her, ja. Så flott, så flott. Hei og god dag. God dag. Du kan begynne å dele din presentasjon mens jeg forteller noen ord innledningsvis. Capgemini er jo et selskap som vi er i dialog med, har vært litt i dialog med i det siste, og en av de store globale konsulenthusene innen teknologi, utvikling og rådgivning.
Marit har lang erfaring fra konsulentbransjen og har jobbet med flere ulike sektorer gjennom sin karriere. Hennes bakgrunn er teknisk fra systemutvikling, data og analyse. Og i dag så jobber hun som løsningsarkitekt i Capgemini Insight and Data, der hun også leder offentlig sektor. Marit, du vil dra oss gjennom dagens presentasjon på vegne av Capgemini, og vær så god til deg. Takk for det. Smart City med bruker i sentrum og synergier. Det er store tema. En smart og bærekraftig by er en innovativ by som bruker informasjon og kommunikasjonsteknologi med mål om å forbedre livskvaliteten, effektiviteten i drift og tjeneste, styrke konkurransekraften, samtidig så det sikres at behovet til nåværende og fremtidige generasjoner oppfylles med hensyn til økonomiske, sosiale, kulturelle og miljømessige aspekt. Dette er et stort, stort tema. Det berører hele samfunnslaget i der vi bor og der vi lever. Så 20 minutter, da når vi å skrape bitte litt på overflaten, reelt sett. Men husk at da er vi her, så vi stiller mer enn gjerne på oppfølging og går i dybden på området som kan være av interesse. Capgemini er jo et stort og globalt selskap, og vi har et innovasjon, eller, ja, forskningssenter, kaller vi det. Der vi har gått litt i dybden på det som er Smart City. Der har vi kartlagt hvor står vi i dag i forhold til Smart City-konseptet. Dette har vi gjort globalt, og vi har hatt bruker i sentrum og intervjuet 10.000 av innbyggere i ulike byer, som har prøvd å sette både fra ståsted til den enkelte innbygger, samtidig som vi ser derfra, prøver å se det fra den andre siden, fra den administrative siden som vil være by og kommune. Jeg skulle egentlig kunne tenke meg å sette dette lokalt i Norge også, fordi at i Norge så er vi egentlig ganske langt fremme når det gjelder anvendelse av teknologi. Vi har også en offentlig sektor som har ekstreme mengder med data, som andre land fremdeles har i papirversjon, der vi gjerne allerede på elektronisk. Som sagt så har undersøkelsen hatt bruker i sentrum. Og hvor langt er vi egentlig kommet med Smart City-konsept? Det viser seg at vi er ikke kommet fryktelig langt. Det er bare 9% av de som vi har snakket med som sier at de er på et avansert stadie når det gjelder Smart City-konseptet. 22% har initiativer i gang. Og hva er det da som er utfordringen, hva som gjør at vi, for vi har snakket om Smart City lenge, vi har teknologien, jeg opplever at det er en stor drivkraft der ute til å stå sammen og gjøre dette. Så hvor ligger utfordringene hen? En del av det går faktisk på teknologi og på data. Manglende teknologisk kompetanse for å bygge de gode digitale plattformene. Manglende intern bevissthet på digital teknologi. Og så har vi heldigvis et sterkt person- og pasientvern i Norge. Da må være der, det skal være der, og det er det som beskytter oss alle. Men samtidig så er det en utfordring der, fordi at det setter en begrensning på hvordan vi kan både håndtere data og ikke minst anvende den. Og så går det på finansiering. Finansiering av denne type tjeneste går gjerne direkte på budsjettene til bykommune. Det krever også at for å få gjennomfinansiering så må en ha kvantifiserte virkninger for å vise hva effekten kommer til å være. Og den er ofte fraværende. Så den peker inn på ledelse, og det er gjerne ikke ledelse i form av rolle og personer, men mer det som har vært oppe i dagen allerede i dag, da med å ha en tydelig og klar visjon på hvor vi skal. Det er avgjørende også for å kunne dra
nytte av synergiene på tvers av de initiativene som faktisk er der. Selv om de isolerte initiativ, så har de en verdi i seg selv der, men med en tydelig plan på hvor vi skal, så er det mye lettere å dra synergiene på tvers av de. Så kreves det et økosystem. Med Smart City-konseptene så skal vi som sagt møte hele samfunnslaget. Det berører oss alle. Og det krever et samarbeid med hele tverrsnittet i samfunnet. Innovasjonsmiljøene, innbyggeren og teknologi. Og akademia. Og så trenger en å være tett på borger, kjenne på pulsen på hvor vi er. Det viser seg i den undersøkelsen som vi har gjort at det ofte er ganske stor til tider avstand på hva innbyggeren ser på som nytte, og hva en som administrasjon ser på som nytte, og hva som skal imøtekomme et behov hos våre innbyggere. Så der er vi helt avhengig av at du kommer tett på innbyggeren. Så hva er suksesskriteriene da? For å akselerere implementeringen så krever det et samarbeid mellom sentrale interessenter, kommunene, byansatte, innbyggerne, eksterne partner, for eksempel startups, akademiske institutter, teknologileverandører. Og jeg mener det krever fokus på tre sentrale drivere. Vi trenger tillit. Vi trenger tillit fra den enkelte innbygger. Den dataen som vi bruker, det er gjerne våre egne data som blir produsert av enkeltindivid, enten av ting vi har på oss som er data, eller data om oss selv. Vi må ha en innovasjonstakt, og ikke minst så handler mye av det her handler rett og slett om data. Da er det tre nøkkelområder som jeg tenker at er viktig å ha fokus på. Det er den smarte byvisjonen med bærekraft som hjørnestein. Få by og kommune til å kunne opptre som gründervirksomheter uten at det går utover datasikkerheten og tilliten. Og så er det å bygge denne kulturen som vi snakker om, med innovasjon og samarbeid med innbygger og eksterne aktører. Og hva betyr egentlig synergi da? Ja, det er å få i gang og ha dette økosystemet. Det i seg selv er jo synergi. Det kan gå på utveksling av erfaringer. Trenger vi kanskje felles standarder? Skal vi dele på tjenester, dele data? Er det felles tjenester der som går utover den geografiske ansvarsområdet som en har? Kanskje en da trenger en felles infrastruktur? Men helt sentralt så står data. Og vi i Capgemini vi har lang erfaring med å jobbe med data. Konkret i Norge så har vi utviklet et konsept som vi kaller for Trusted Data Platform. For vi skal håndtere disse Smart City-initiativene, når vi skal håndtere data, så må vi ha en trygg og god måte å samle den på, lagre den på, anvende den og kunne distribuere den ut. Trusted Data Platform den er egentlig etablert med helse i fokus. Den er etablert for å kunne håndtere helsedata på en trygg og god måte. Den er også designet for å kunne imøtekomme GDPR-krav som vi også må forholde oss til. Så for å kunne på en sikker måte motta, lagre og tilgjengeliggjøre detaljerte helsedata, personlig identifiserbar informasjon og andre typer høysensitiv informasjon på sky, uavhengig av datatype. Det kan være strømmer, det kan være semistrukturert eller ustrukturert data. Når dataen kommer inn på denne plattformen, så er den kryptert.
Den vil bli mellomlagret i et temporært lager før en går inn og transformerer den med sikkerhetsmekanisme. Typisk være å fjerne all personlig identifiserbar informasjon som en ikke trenger. En kjører maskering og en gjør det som skal til for at dataen er ivaretatt i forhold til person og helse. Det som også er viktig i forhold til når en skal ivareta sensitive data, det er at en må ha fullstendig kontroll på hva som skjer med dataen. Så i denne plattformen så vil alle datapunkt, det vil bli registrert hva som skjer fra det kommer inn til dataen eventuelt blir fjernet fra plattformen. Nøkkel-ID-er vil bli erstattet med en pseudo-ID, og all flytt, all innsyn, all endring på data, sammenstilling med andre data, alt som skjer, blir logget, sånn at dersom en skal gå tilbake og vise til hva er det som finnes av informasjon på meg, så har en hele backloggen og kan identifisere det tilbake. Og der kan en også bruke retten til å bli slettet. Og så er det en utfordring som vi har i forhold til data, bruk av data i dag. Det er at vi trenger gjerne å kjøre forskning, utøve konseptet på data som en egentlig skal ha hjemmel for å både se på og bruke. Og da er jo fordi at den er av den sensitive graden som den er. Vi løser en del av da, den utfordringen også med å kunne pseudonymisere sensitive data. Sånn at den får samme strukturerne som dataen har i sin opprinnelse. Vi bruker det vi kaller for ADA for å lage syntetiske data. Og det muliggjør at vi kan i mye større grad kjøre forskning og gjøre ting med data som vi ikke kan gjøre fordi det er sensitivt. Dette konseptet har vi også testet sammen med 5 store kommuner i Norge og sammen med Microsoft. Så har vi kjørt en proof of concept bare for å bevise at dette er teknologi som fungerer. Vi har etablert et rammeverk som følger med. Der en har beste praksis for hva en kan gjøre for å, når en skal håndtere sensitive data. Det som også er kjekt å se når vi tenker på synergier, er at dette er, i dag ser utlandet på oss, på hva vi gjør i Norge, når en skal ut og enable smart city-konseptet, når man skal håndtere sensitiv informasjon. Så vi er allerede i gang i Europa med å etablere denne type plattformer. Og det blir en del av planen til flere kommuner i Europa på hvordan de skal kjøre sine smart city-konsepter. Det var kort det som jeg hadde på agendaen i dag. Jeg er veldig gjerne tilgjengelig for å kunne gå mer i dybden på området. Rapportene på forskningsrapporten vår, den ligger ute. Det er en link til den her, og der ligger det flere forskninger som er gjort i regi av oss. Det er bare å ta kontakt hvis vi skal snakke nærmere om noe. Så tusen takk for meg. Tusen takk, Marit. Smart City er noe som mange er interessert i, så det var veldig spennende å høre tankene dine rundt det. Jeg lurer på om det er noen spørsmål her. Det er fortsatt mulig å skrive inn et kjapt spørsmål. Eller rekke opp hånda.
tror vi gir det ett sekund til, faktisk, for jeg tror det det tar vi oss tid til. Og så er det absolutt lov, nå la jeg e-postadressen min der, men vi kan sikkert få distribuert kontaktinformasjon kanskje også. Det er i alle fall fullt lov å ta kontakt. Ja, så flott, så flott. Jeg ser det kommer noe spørsmål her. Hvilke byer har dere testet ut sammen med? Sa du noe om det? Nei, det er fem bykommuner i Norge som vi har, testet med. Og det har vi brukt en av de kommunene sine data, så det har vært et samarbeid med de fem. Ok. Ja, nei, men den er grei. Da skal vi si tusen hjertelig takk til deg. Det er altså mulig å få snakke og ta kontakt med Marit senere også for dere som er interessert i det. Da skal vi gå videre til Wenche Uksnøy fra NSCE, Blue Legacy. Wenche, er du også med oss? Der kom lyden, så vet du. Hei, hei. Så fint. Hei. God morgen alle sammen. Veldig kjekt å få lov å være med på frokostmøte. Jeg skulle til å si Kristiansund, men egentlig så er vi litt all over the place. Ja, vi er litt. Ja. The place, ja, helt riktig. Ja. Ja. Ja, men veldig kjekt i alle fall å få være med på dette. Interessant å høre på innlegget både fra Geir og kakkemini, Marit. Ja. Nå skal vi inn i litt annen vinkling da. Ja, det skal vi. Jeg tenkte å innlede deg litt den korte. Hvis du har klar, hvis du gjør klar presentasjonen, skal jeg. Jeg skal si to ord også. Norwegian Center of Expertise Blue Legacy, det er også dem du kommer fra, det er jo en klinge, og noen vi har innledet litt kontakt med her på Helseinnovasjonssenteret i siste. Vi har med oss deg som er klyngeleder. Du skal fortelle litt om hvordan NCE Blue Legacy samhandler med utgangspunkt i klyngas ambisjon om samarbeid og innovasjon for økt verdi av marint råstoff, og du spør: trenger vi klynger for å styrke bygging av helseindustri fra havet? Du har bakgrunn og spesialisering i salg og markedsføring internasjonalt, og har jobbet mange år i industrien rundt biomarine ingredienser. Jeg er nå i dag ansatt i OKP med ansvar for NCE Blue Legacy, og jeg forstår at du har vært med på hele prosessen fra arenaprosjekt til klynge med nasjonal status som Norwegian Center of Expertise. Det er Gleder oss til å høre mer om. Det er bra. Nei, skal fortelle mer om det. Og nå lurer jeg på, ser dere den sliden min nå? Det gjør vi. Ja, bra. Ja, nei, for som sagt, takk for introduksjonen for øvrig. En litt annen vinkling nå på det her med helse og innovasjon. Men som Geir sa, innovasjon må være fundet på det med et reelt behov. Og sånn er det også i vår verden. Som sagt leder jeg NCE Blue Legacy, som er en nasjonal næringsklynge for marine og biomarine bedrifter. Og vi har som mantra at det er via samarbeid og innovasjon vi skal løfte verdien av marint villfanget råstoff. Vi i administrasjonen for klynga sitter i Ålesund, og vi er tre damer som er med i teamet, som er veldig masse spennende oppgaver, så jeg skal dele litt med dere. Og det her med behov, da, bare sånn innledningsvis, så er det klart våre behov er sterkt knyttet opp mot store samfunnsutfordringer i forhold til livsstilssykdommer i verden, behov for å utnytte ressursene våre på en bærekraftig måte. Vi må lage bærekraftige løsninger for fremtiden. Og ikke minst det er det som næringsutvikling og det med å lage lønnsom butikk for de bedriftene som velger å være med. Så var tittelen min samarbeid en uforutsigbar verden, og det er klart i 2020 så har vi alle følt på denne her uforutsigbarheten. Men i vår verden så er det også knyttet til en del av det som møter industrien i deres sitt arbeid med å utvikle og innovere. Og vi har veldig god tro på at det samarbeidet nettopp reduserer risikoen og gir oss i stand til å løfte enda mer. Så jeg skal snakke og dele litt tanker om hvordan vi samhandler med forskjellige interessenter med utgangspunkt i vår ambisjon om øke verdi på marint råstoff.
og gi litt innblikk i de aktivitetene vi har, og hva medlemmer som med på færa, og ikke minst denne her koblingen, som veldig spennende opp mot helse. Og skal jeg prøve å svare ut litt det spørsmålet om klynge og bygging av helseindustri, hvordan har vi mulighet for å bidra der. Aller først da, så vil jeg likevel vise dere en liten film, fordi den synes jeg gir en god introduksjon til hvor, hva næring og hva sektor vår medlemmer kommer fra. Litt om bakteppet der for det de holder på med, og de utfordringene og mulighetsrommet som næringen og egentlig verden står overfor. Så nå er jeg spent på om teknikken virker. Det er alltid sånn med sånne filmer. Skal vi se her. Da prøver vi. I generasjoner har vi levd av havet. Vi har fisket torsk, reke, sild og makrell. Og nå utvikler vi kunnskap og teknologi for å høste arter som raudåte, lysprikkfisk, tare og sjøpølse. Norsk fisk og sjømat er etterspurt i hele verden. I 2050 er vi 9 milliarder mennesker her på jorda. For å ha nok mat til alle, må vi øke matproduksjonen med 60%. Sunn og bærekraftig mat fra havet er en del av løsningen. OECD tror at global verdiskaping fra havet kan mer enn dobles fram mot 2030. Som ledende fiskerinasjon skal Norge ta del i dette. Vi skaper verdier på sjøen og på land, og gjennom å utvikle høgverdige produkter for nye markeder. Råstoff fra havet gir oss næring, marine ingredienser og medisin. Slik bidrar havet til verdiskaping og nye virksomheter. La oss samarbeide for videre vekst. Og jeg blir så glad jeg hver gang jeg ser denne filmen. Jeg blir veldig stolt av å være fra Møre og Romsdal og kjenne på hva er flotte muligheter som ligger i denne her næringen. Men tilbake til vår virkelighet. Klynge, vår oppgave er rett og slett å drive med næringsutvikling, som vi er inne på, innovasjon og bidra til bærekraftig vekst. Men dette her foregår altså i det vi her prøver å illustrere som vårt innovasjonsøkosystem. Og som dere ser her da, så dreier dette seg om samhandling mellom mange interessenter. På høyre siden av illustrasjonen så ser dere at det består av mer etablerte, modne selskap. Det består av gründerselskap, det består av investorer og kapital. Det må vi ha. Det består av samhandling med universitet, forskningsinstitusjoner, helseforetak, og ikke minst med virkemiddelapparatet og de som er med å finansiere oss. Vi samarbeider også en god del i vår klynge med andre nasjonale klynger, både i Tromsø, i Vesterålen og andre plasser. Vi har to fokusområder som skal gjelde for de neste to årene. Det ene kaller vi marin og maritim kobling, og det andre kunnskap for høyere verdi. Jeg skal snakke mest om det andre området der i dag. Men litt om det første. Marin og maritim kobling, hva mener vi med det? Jo, her skal vi søke å stimulere utvikling av teknologi og relevant kompetanse innenfor fiskeri og prosessering av råstoff. Her tror vi er verdiskapingsmuligheter. Og det er jo sånn at det overordnede perspektivet ofte for klyngeprosjekt er jo det med å utvikle verdikjedene og utvikle markedsmulighetene for de som er med i denne verdikjeden. Og dette har vært et sterkt fokus også for oss, og dette er et av de områdene dette skal foregå innenfor. Og både når det gjelder flåteleddet, altså fiskebåtene, og prosesseringsindustri på land, om det nå er marine ingredienser eller sjømat, så er teknologi i form av både digitalisering, automatisering og robotisering, det påvirker veldig verdiskapingsmulighetene fremover. Og det er med å forbedre kvalitet på marint råstoff og ingrediensprodukt, som er avgjørende for konkurranseevne til vår næring. Og her er poenget.
kompetanse og deling av kunnskap på alle områder i grunnen nøkkel for å nettopp styrke posisjonen til våre medlemmer innenfor dette her. Og både da, og det gjelder både industrielle partnere og også for forskningsinstitusjonene for eksempel som vi har med oss. Fokusområde 2, det retter seg mer mot entreprenørskap, oppskalering, posisjonering og bærekraft som en av bjelkene og bærebjelkene for vekst. Og her kommer dette her inn med utvikle relevant dokumentasjon og regulatorisk kompetanse som moment for å lykkes da med mer kommersialisering innenfor det området som klyngepartnerne våre holder på. Litt om litt om det vi har med oss på laget. Vi kunne ha sagt fra hav til marked, for vi har med faktisk da representanter fra hele verdikjeden, fra fangstleddet, mest innenfor hvitfisk, men også pelagiske aktører, gjennom prosessindustrien til de som leverer ferdig produkt. Og her er da både norske og globale selskap som er med å dekke opp hele verdikjeden på, som da anvender marint råstoff. Og vi er 55 medlemmer i Blue Legacy i dag. Men det viktigste egentlig da, er jo hva får vi til av samarbeid og hva slags prosjekt har vi? Og i en klynge da, så er det dette med å få til samarbeid mellom konkurrenter i samme verdikjede et mål. Og vi ønsker å jobbe både på tvers og på langs. Og dette er selvsagt utfordrende. Det er forskjellig vilje til å dele. Og det kan være forskjellige ambisjoner hvor høyt dette sandslottet skal være. Men når man er med i klynge, så bør det være fordi man tror på verdien av samarbeidet, og det å løfte for the greater good, for å kalle dårlig norsk ord. Men i vårt tilfelle da, så har vi et stort mål og et ønske om bærekraftig utnyttelse av verdiene i og fra havet. Og det handler også om å styrke konkurransekraft for næringen vår, eller rett og slett Norge som fiskerinasjon. Så i vårt NCE da, som står for National Center of Expertise, National Center for Expertise, så har vi et mandat og ansvar også for et løft i nasjonal målstokk. Men jeg vil bare lande litt på dette med en fisk, for det er så mye mer enn en fisk. For oss så handler det om utnyttelse ikke bare av det marine råstoffet, men også av restråstoffet. Det har vært en kjerne i vår klynge lenge. Og her er det da kommet strategier nå nasjonalt på at vi skal jobbe mer systematisk inn mot dette her. Så 100% råstoffutnyttelse er kjempeviktig. Men for å lykkes er det nettopp via samhandling vi kan få til dette her. Vi må bygge forståelse mellom fiskeflåte, prosessindustri og utstyrsleverandørene for å få til dette her. Vi må ha sett fokus på de rette tingene, på kvalitet og bidra til at vi klarer målet om 100% utnyttelse. Markedstilgang og konkurranskraft, det legger ikke så mye vekt på nå, det får vi ta en annen gang. Men det med dokumentasjonsbehov og regelverk, det vil jeg si litt om. Fordi skal vi klare å produsere produkt som skal ut i verden, om det er marine ingredienser, som er også en stor del av vår klynge, produsenter av omega-3, så er det et stort behov for å dokumentere helseeffekt, og det er stort behov for å forstå regelverk, både nasjonalt for å møte de kravene som blir satt, og ikke minst internasjonalt for å komme seg ut i de rette markedene. Så det er et stort område i klynga å jobbe med de tingene. Jeg skal komme tilbake til det. Og det er krevende, ikke minst det med å nå fram og få godkjenninger for nye ingredienser internasjonalt. Og det kan jeg bare si med en gang, for dere som kanskje ikke er helt inn i vår verden, så er dette her med dokumentasjonskrav og godkjenninger utrolig strengt i mange deler av verden. Og så er det det med mangfold. Når vi snakker marint råstoff, så er det så mye mer enn fisk. Det er tang og tare, det er sjøpølse som dere så i filmen. Det er veldig mange spennende nye råstoff. Og skal vi gi dette til et fortrinn i Norge, det at vi har tilgang på disse her fantastiske råstoffene, så må vi rett og slett styrke forståelse, samarbeide og prioritere rett
för en fiskerinasjon som egentligen flera hundra år har hållit på med att utveckla produkt och lösningar från havet. Men vi har ju väldigt mycket samarbete på gång med bedriften vår eller projekt. Här är bara några exempel. Och i och med att vi egentligen är lite i Kristiansund idag då, så måste jag ta med GC Riber. Det är en väldigt spännande och god partner för oss i Klynga. Och där jobbar jag med otroligt mycket spännande projekt och har fantastiskt goda produkt. Så och RFD med 100% utnyttelse. De har goda projekt på gång i förhåll till att utnyttja hela produktionen. De har sidoströmmar från den kärnproduktion sin som de nu ser på om de kan utveckla in som forvare till havbruksnäringen. Det är väldigt spännande. Så vi har ett väldigt käckt sällskap i Örsta som jobbar med sillerång som nu är på väg på börs. Väldigt spännande resa. Och vi har en rich food som är den här flaskan och ser på bordet på det bilden över sig. Det är ett otroligt spännande klyngesamarbete mellan fiskeflåten och processindustrin som har resulterat i en omega 3 olja från torsk men från restråstoffet, inte från levra. Som är blandad med olivenolja och så blir ett jättespännande hälsoprodukt som ger dig din dagliga dos omega 3 i en chai eller på en sallad. Men poängen mitt, det här är utvecklingen till dessa sällskap här, det föregår i samhandling väldigt många miljö. För att få till det resultatet de gör så är det stark samhandling. Så lite till de stora samhällsutfordringarna. Varför nämner det? Ja, det här är ju tal som ni säkert har hört för. Med 9 miljarder människor i 2050 så vill vi årligen bruka 2 gånger kloden sin tillgängliga resurser för att producera nok mat. Och så vet vi att kostnader knyttet till hälsa och livsstilssjukdomar det är nog på ett nivå som inte är ekonomiskt bärkraftigt. Så här må det handlas. I tillägg så vet vi att det inte är tillfälligt vad vi äter. Sammanhanget mellan mat och hälsa är välkänt. Och det här begreppet double burden of malnutrition det beskriver ett fenomen där underernäring och överernäring uppstår i samma befolkning, hushållning eller individ. Och detta understryker att övervikt och fedma det är inte bara utfordring i industrialiserade land. Och viktigheten av att producera och tillby riktig mat till världens ökande befolkning är stor. Och samtidigt är det behov för att utveckla både nya lösningar och nya läkemedel för att adressera de här hälsoutfordringarna som vi ser. Och havet är rätt slett en stor del av lösningen. Det är knapphet på globala resurser så vi må utnyttja de resurserna vi har på en god måte. 2% av maten blir det sagt kommer från havet som representerar faktiskt 70% av jordens överflöde. När det gäller läkemedel så är talet något högre, men framdeles är det ett enormt utnyttjat potential i havet. Och det blir viktigare att utveckla, utnyttja och förvalta dessa resurser på bäst möjliga måte. Och i Norge så likar vi oss att omtala oss som en havnation, så hur kan vi göra det här? För att illustrera lite sammanhängen i vår i förhållande till det med att klara och utveckla produkt, så tog jag med den här modellen här. Och den är lite komplicerad kanske sån på chappen, men den visar då att det slänger upp du kommer här så ökar komplexiteten i processering och utveckling av produkt och du får ett reducerat volym. Så till vänster så visar vi då pyramiden av produkt och så lite inom vad utvecklingstid, vad tillgänglighet vi har på råstoff, vad marknadsvärde vi finner och vad kompetens och färdigheter till minst det här kräver i en utvecklingslöp. Och här kunde vi hängt på mycket mer i förhåll till vad det vill kräva av dokumentation. Men det som är intressant här då, det är ju nettopp poängen med att vi tränger samarbete och vi må jobba tvärfagligt och investera kraftigt för att komma oss upp i den här värdekedjan. Läkemedelsutveckling, det tar kanske 10-15 år och kräver kanske miljardinvesteringar. Och därför är det ju naturligt då kanske att vi har få produkt högt upp i den här värdekedjan. Men det går an genom samarbete och kompetensutveckling och forskning och sätter det här i kanske ett ännu bättre system för att öka resursutnyttelsen,
bearbeidingsgrad og verdiskaping også i Norge. Det handler veldig mye om dokumentasjon. Det ser vi når vi snakker med bedriftene og hører hva de jobber med ute i verden. Og vi ser også ref covid-vaksiner da, som et nærliggende eksempel. Det har gått veldig raskt å utvikle den, mye raskere enn hva man skulle tro kanskje når det gjelder sånn type produkt. Men det tar tid å få rullet ut dette her, og det hele tatt fått det. Vi vet jo ikke alt om denne vaksinen, hvordan den vil virke. Men å etablere dokumentasjon på effekt og gevinst, og sørge for at forbrukere og vi er trygge på produkt av marint råstoff, det tar også tid. Men det foregår veldig mye godt arbeid med bedriftene våre. Kalanus, som driver med Raudot for eksempel, kjører på med kliniske studier. GC Rieber Oils, som dere kan kjenne til, jobber med kliniske studier. Og vi vet at Arctic Bioscience, som jeg viste også i det forrige eksempelet, der går nå på børs med et produkt fra Sillerogn. Fantastisk spennende. En tradisjonsrik norsk ressurs. Det er der jeg har funnet ut nå at Sillerogn har veldig gode lovende effekter i forhold til psoriasis. Og nå er det faktisk fått såpass bra dokumentert forløpig resultat at det satser på å utvikle til et legemiddel. Det er veldig spennende. Men det er samarbeid med flere ledd i verdikjeder som er nødvendig. I Legacy så har vi adressert disse behovene her til næringen gjennom et prosjekt som vi kaller Marine for Health. Det har vært et eget prosjekt under klynga, og vi har hatt en egen prosjektleder på det. Det har vi fortsatt. Og her er jo det rett og slett FoU-aktører, kliniske kompetansemiljø, som samarbeider med næringslivet for å utvikle kunnskap, infrastruktur og teknologi, for å gjøre det faktisk mindre kompetanse- og ressurskrevende å utvikle marine produkt og komme seg høyere opp i verdikjeder. Da har du... Så her... Ja. Ja. Hva du sa nå? Ja, da er det et par minutter igjen. Ja, når jeg skal avrunde. Vi jobber med forskjellige typer aktiviteter her som vi inviterer inn til. Og ja, så det kan dere finne også på nettsidene våre. Og dette er et prosjekt som vi ønsker å jobbe videre med, og gjerne da i samarbeid med sånn som helseinnovasjonssenteret og andre aktører i fylket. For å nettopp støtte det arbeid som bedriftene trenger for å utvikle produkt. Jeg kunne ha sagt også litt om andre prosjekt vi holder på med i klynga, men det har ikke vi tid til. Men det foregår veldig mye spennende samhandling og prosjekt på tvers. Vi hadde også en veldig spennende, vi driver jo med en del sånne spissa ting. Vi hadde en serie med webinar i fjor på enzym og enzymteknologi, som er et veldig spennende område for å utvikle en ny produkt. Vi har prosjekt som går på det med å utnytte sidestrømmer fra eksisterende produksjon, nettopp for å få til mer bærekraftige produkter. Vi jobber på tvers opp mot grønn sektor gjennom det som vi kaller landmøter hav. Der kjørte vi 4 webinarer og 2 workshop i fjor høst med over 500 deltakere, og kommet med en liste på 40 prosjektideer som vi håper oss kunne kna videre nå fremover. Vi tilbyr kurs innenfor marine ingredienser. Her kommer det et nytt løp nå i 2021, så det er bare å følge med på siden vår for dere som er interessert i området. Ellers så er vi nok så aktivt involvert i møteplasser sammen med både organisasjoner som Sjømat Norge, FHF og andre. En annen ting, men det tror jeg ikke kanskje skal bruke så mye tid på nå, men vi er jo en del av OKP, som er et innovasjonsselskap her i Ålesund. Og dette her gir mulighet for bedriftene og andre som er en del av vårt nettverk for å vekse og gjennom forskjellige typer utviklingsløp og program. Så det siste da, rett og slett trenger vi klynge for å bygge helseindustri fra havet. Og der vil jeg bare si at vi i Møre og Romsdal er jo veldig godt posisjonert. Vi har unike og komplette marin- og biomarine verdikjeder. Men min påstand er at når det gjelder helseindustri, så er vi egentlig veldig små ute i den store verden for å få til den store løften. Men samhandling er nøkkelordet, og vi har god tradisjon for å samhandle i klynge. Og her har vi da partnere med som har blitt enige om at ja, vi skal samarbeide selv om vi er konkurrenter. Vi ser gevinsten av det. Så det er en veldig god byggestein for å jobbe tverrfaglig og mot et felles mål.
Så det var väl egentligen det jag tänkte att säga. Lite rask inspurt här, men så det är nog lätt för att bli lite lång i praten. Men tack för uppmärksamheten i alla fall. Det här var jättespännande att höra på Wenche, och du har ju berört också många områden som vi är upptagna av. Det går ju på, det var artigt att höra på hur ni samarbetar också väldigt brett, och det berör folkhälsa, det berör hälsonäring, tema som vi har mycket fällskap i. Och att havet är en stor del av lösningen, det är helt säkert. Och det är många koblingar mellan hav och hälsa som ger mycket mer möjligheter. Vi har nog kanske bara skrapat på havbotten. Ja, det tror jag. Det må vi snakke mer om. Mm. Då säger jag tusen hjärtligt tack till dig. Och så ser jag att det är ett spørsmål till dig, så då tar vi det. Ja. Selv om potentialet kanske är störst för hälsa i användelse av råstoff i havet, så är det kanske också överföringsvärde i teknologiutveckling och processkunskap som ni har. Kan du säga något om det? Ja, det tror jag absolut att det kan vara, alltså i förhåll till teknologiutveckling och det som sker sker där definitivt. Jag har inte något sån närliggande exempel upp i huvudet, men kanske du Geir, är något speciellt du tänker på? Jo, exempelvis så jag kör här med nu. Exempelvis så kan du tänka att det är någon år sedan man Rolls Royce vann en designpris sånt där i förhåll till utveckling av styrhus, inte sant? Det kan du säga, den är andra änden av maritim för forskning och sånt. Men det är ju så väldigt långt att tänka på att där klarar du att laga ett komplett miljö i förhåll till det, och så styr en också komplicerade processer. Så tänker jag alltid från operationsstue till patientrum, som är samma typ av processkunskap och förståelse och överföring i det. Men också långt i en del övervakning av havbunden i förhåll till teknologi och överföring av signal, robotisering, sånt. Så det finns ingen samma typ som vi ett teknologi och processkunskap, tänker jag, som vill vara absolut ja. Både på individnivå och i förhåll till tjänsten och tjänstutvecklingen. Och jag tror man är mycket lär i samarbete också om det. Det är klart det är väldigt viktigt att finna det som är exporterättat på för hälsonäring, och så att finna nya råstoff och virkning in mot hälsa och i förhåll till matproduktion. Men samtidigt tror jag vi kan lära väldigt mycket och laga det också till exportartiklar och ta det i användes på ett område och överföra det till ett annat. Det är lite konkurrens både mellan bedrifter och andra ting här, men att man inte glömmer den och så i klingan. Helt klart, där är det helt säkert gevinst och ting som kunna tänkt på och jobba med. Mm. Då ser det ut som det är några fler frågor förlöver, men det kan ju hända att det är möjligt att ställa dig några frågor efterkant. Väldigt gärna. Ja. Det är bara att ta kontakt, så vi är väldigt glada för att bli känt med nya miljö och nya bedrifter och kan det nog ska vara, så ta gärna kontakt. Kjempeflott. Då ska vi få möjligheten till att bli bättre känd med Bjarte och Mari, som är då kollegor här på Hälsoinnovationscentret. De ska ha en kort samtal om bland annat metodik, tjänstedesign och translationsforskning i tjänsteinnovationsprojektet MinTetoD. Men först så må vi si lite grann om Bjarte och Mari också. PhD och vår FoI-leder då, Bjarte Bjuløfali, han är upprinnelig utdannad neurobiolog med doktorgrad i fysiologi och neurovetenskap. Doktorgradsarbetet hans, det handlar om duftinformation och hur det är processerat och kodat i luktområdet i hjärnan. Och han har jobbat mycket med neurala nätverk. Han är tidigare postdoktor, laboratorieleder och senioringenjör vid Kavli-institutet och Center för neurala nätverk vid NTNU, där han har jobbat tätt med Nobelprisvinnaren Edvard och Maj-Britt Moser bland annat i deras spännande forskning. Så han är det som vi på gott folkemunne kallar en hjärneforskare. Och så har vi vid sidan av en här vår flotte tjänstedesigner Mari Mørkeset Sandbakk. Hon har erfaring som grafisk designer i både Frelsesarmeen och SafePath, designer då hos SafePath. Hon har en bachelor i produktdesign från Glasgow School of Art. Varsågod Mari och Bjarte.
Tusen takk, Signe. Ja, da tenkte jeg at vi skulle benytte først muligheten til å bli litt bedre kjent med deg, Mari. For å presentere deg litt som ansatt og medarbeider her ved Helseinnovasjonssenteret. Og så at du kan fortelle oss litt mer om tjenestedesign, kanskje. Og så hvordan vi på en måte tar det i bruk i forskning og utvikling her ved senteret. Men først da, du startet jo ved Helseinnovasjonssenteret for noe drøyt 1,5 år siden, sånn omtrentlig. Kan du fortelle litt, og Signe var jo litt innom bakgrunnen her, men det hørtes så spennende ut. Kan du fortelle litt om deg selv? Hvem er Mari? Hvor er du født, og hvor har du bodd? Ja, skal ikke si så veldig mye, men jeg kan jo si kort. Jeg kommer fra Ålesund, født og oppvokst der. Jeg har ikke bodd der på mange, mange år da. Jeg har bodd mange forskjellige plasser. Som Signe sa, så er det utdannelsen min fra Glasgow skole vært. Der jeg studerte produktdesign. Viste seg at jeg måtte til Kristiansund for å utvikle meg som tjenestedesigner. Jeg var flere år i Oslo og jobbet litt innenfor produktdesign og grafisk design der. Så en mulighet i dette trainee-programmet som heter Kom Kultur, nå Kom Trainee. Og da fikk jeg, da fikk jeg jobbe i tre forskjellige, ganske forskjellige bedrifter. Ja. Mm. Og så dukket jo drømmejobben opp her da, på Helseinnovasjonssenteret. Så nå får jeg jobbe med helse for første gang. Ja. Og det er jo veldig kjekt å jobbe med som tjenestedesigner. Mm. Ja. Viktig område. Ja. Men jeg må jo være ærlig, altså jeg kommer jo fra laboratorieverdenen. Og hvis noen har nevnt, altså begrepet eller titelen tjenestedesigner for meg for ja, 4 år siden, jeg har vært der i stund jeg nå da, men i hvert fall den tiden jeg var på laboratoriet, så jeg skulle hatt en møte med en tjenestedesigner, så har jeg egentlig ikke visst hva som har møtt meg. Altså tjenestedesign, er det en anerkjent metode? Er det litt sånn i forskning så er vi veldig opptatt av å bruke dere anerkjente tilnærmingene og metodene da. Kan du si litt om tjenestedesign og kanskje om det som metode? Ja, det er jo en retning innenfor design som begynner å bli mer og mer anerkjent, og Norge ligger ganske langt fremme med bruk av tjenestedesign i blant annet i offentlig sektor. Og det er, vi bruker jo metode, og det er tankesett også, det er altså målet, det er å skape helhetlige og brukerrettede tjenester. Ok. Så vi bruker en prosess, en spesiell prosess, og så putter vi på metodikk i den prosessen, når vi skal nå det målet. Ja. Og det er veldig viktig å jobbe, altså brukerrettet. I en innovasjonsprosess er det helt vesentlig. Har du skapt noe som ingen vil bruke, så har du feilet. Ja. En ting jeg kjenner meg veldig godt i da, at jeg jobber litt sammen med deg nå, det siden du kom hit, og jeg synes dere er utrolig flinke til å visualisere både prosesser og resultater og mulige løsninger. Det er jo også det er noe jeg kjenner igjen veldig fra forskningen fra laboratoriet. Hvis det er bare vi som er på det ene forskningsinstituttet som kjenner til resultatene, så kommer vi ikke særlig langt, vi må ut med det. Men det med å visualisere, det er det jo klart en nytteverdi, sånn som jeg ser det. Er du enig i det? Absolutt. Det er mye, vi bruker mye visualisering, og det er jo for å skape en felles forståelse og for å involvere alle parter i en prosess. Det er mye samskaping i tjenestedesign. Vi prøver jo å involvere brukerne, ansatte, at alle skal være med på utviklingsprosessen. Ja, sant. Men du var også litt inne på det sted. Hvorfor ville du begynne med Helseinnovasjonssenteret? Altså, har du et enkelt svar på det? Eller? Det er jo... jeg trodde jo nesten ikke når jeg så at det var utlyst en tjenestedesignstilling i Møre og Romsdal, for okay. Det finnes ikke så mange av dem. Helseinnovasjonssenteret er jo veldig, virker jo veldig spennende, fordi at dere jobber med spennende innovasjonsprosjekt. Vi er veldig opptatt av å følge en tjenestedesignprosess i mange av dem. Og det å få jobbe innenfor helse, det,
det er jo veldig givende. Helse er jo det viktigste vi har. Ja, det er spennende. Jeg er utrolig glad for at du har den innstillingen. Altså, og du føler jo nå da at du virkelig kan bruke kunnskapen din som du hadde med deg før du kom hit, nå også ut i møte med alt fra borgere til tjeneste til spesialister. Du er jo blant annet prosjektleder i et prosjekt nå, så et ganske stort prosjekt har blitt. Ja. Ja. Det har vokst å bli ganske stort. Min type 2 diabetes. Ja. Og for dem som ikke har hørt det før, så kan jeg jo si litt om bakgrunnen, ja, for min type 2 diabetes. For der er jo jeg som forsker opptatt veldig av den translasjonen som skjer der. Selve utviklingen nå av en tjeneste, den følges jo av en nærmere klinisk intervensjonsstudie for å se om faktisk det man gjør virker. Men samtidig så er det den translasjonsforskningen, eller den translasjonen som ligger da. For bakgrunnen her var jo at en representant fra, nå må jeg nesten bruke notatene mine her, fra nå må du hjelpe meg. Lærings- og mestringssenteret. Lærings- og mestringssenteret ved sykehuset kom til HIS, altså helseinnovasjonssenteret, og etterlyst bedre råd og nye løsninger for personer med type 2 diabetes, sånn at de kunne håndtere det bedre. Det viste seg jo kjapt i innsiktsarbeidet at det her var ikke bare et nasjonalt problem, utfordring, men faktisk en global utfordring. Og innsiktsarbeidet viste jo også det at det foregår utrolig mye forskning, globalt, men også nasjonalt, og faktisk i vår egen region, og at det er mye kunnskap. Så det vi gjorde da, det var jo at vi tok direkte kontakt med en utrolig kompetent og dyktig lege og forsker ved SERG ved NTNU, og spurte rett og slett om kan vi sammen prøve å finne nye løsninger på dette problemet. Og det var jo da starten på denne translasjonen, for det viste seg jo at de også hadde et behov. Det var jo nettopp å få lov til å komme ut med sin forskning og sin kunnskap og teste den ut i det virkelige livet i samfunnet. Så, men hva står vi om det? Hva er prosjektet? Kan du kort si det? Altså, hva dreier det seg om? Og hva har det blitt til? Ja, det har jo blitt til at det dreier seg om ganske mye. Som vanlig, ja. Ja. Men vi har vi følger jo en tjenestedesignprosess i prosjektet, og så har vi knyttet på forskning da, for å se om konseptet som vi har utviklet fungerer. Og det vi gjør vi har jo fulgt av tjenestedesignprosessen med å gjøre et innsiktsarbeid der vi har vært ute og snakket med brukere, pårørende og ansatte i tjenestene. Så har vi utviklet et konsept som da skal testes i en klassisk tjenestedesignprosess. Mm. Og det gjør vi nå gjennom den studien, en forskningsstudie. Mm. Og den vil da, den testingen vil gjøre at vi kvalitetssikrer den nye tjenesten. Mm. Og vil gjøre det enklere for oss å implementere den, få den ut i drift i tjenesten etterpå. Mm. Og det er jo målet. Ja, og det jeg liker veldig godt med denne studien, sånn som vi i hvert fall, eller altså den nye tjenesten da, kanskje den blir, hvis det faktisk viser seg at det virker. En ting er jo det at vi har studiedag som dessverre, for vi vet jo hva som må til for å bedre håndtere, altså på papir eller i labben, hva som må til for å håndtere sin sykdom bedre, for å unngå forverring, for å ha et bedre liv, ikke sant? Altså for å ha bedre livskvalitet. Men de rådene får vi på en måte, og den kunnskapen får vi på en måte ikke til å omsette til noe reelt, altså ute i tjenestene eller altså ute i hverdagen til mennesker. Og det er nok en ting jeg liker veldig godt med det her prosjektet, at det er litt av utgangspunktet med blant annet å ta med brukerne inn, jeg vil jo si kanskje på en helt annen måte enn det som har tidligere vært gjort, som vi kjenner til i hvert fall. Mm. Ja. Og gi dem valgfriheten, altså for det er jo, når du kommer inn der, så får du jo nummer én, du får jo en kartlegging i form av et skjema som er ganske inngående, men som er basert på standardiserte skjema i tjenesten i dag. Vi har bare satt dem sammen. Og så blir du utredet rent fysisk, altså av en spesialist innenfor området, eller flere spesialister innenfor området. Og så har du en samtale med en kontaktperson som er da ansatt i kommunen for hva det er som faktisk er viktig for deg. Er det å komme seg opp på Fredkoll? Eller er det faktisk å orke å være med mer sammen med barna og leke etter jobb?
Så ja, helt til slutt, Signe holder på å rope om ordet nå, men rekruttering til det her, hvordan har det vært? Trenger vi flere, eller har vi nok altså deltakere? Vi trenger stadig flere. Ja. Målet er å få 120 deltakere til sammen, og vi avslutter mot da jul. Mm. Nå skal vi til å sette i gang med runde to, og så trenger vi flere deltakere til høsten. Da blir det runde tre. Ja. Spennende. Ja. Så det en oppfordring ut til alle dere som hører på. Ja. Det et behov, så sjekk opp mint2d.no. Ja. Ja. Mm. Og du kan også lese mer på Helseinnovasjonssenteret sin egen nettside. Supert for det. Tusen takk, Mari og Bjarte. Da skal vi faktisk ta en 10 minutters pause. Vi starter på igjen 09.20. Da skal vi ha blant annet om helsenæring, teknologi og kognitiv svikt. Så kjempeglad for at dere kommer tilbake om 10 minutter. Ses! Tieto Evry, det er en ledende aktør innen digitale tjenester og programvare, og er en samarbeidspartner med oss i blant annet prosjektet MinT2D. Nå skal vi høre Katrine Skrede, business consultant i Tieto Evry, som skal snakke om samhandling og potensial i helsenæringen. Hvordan er det å komme fra helsesektoren til den store teknologiverdenen? Katrine, du er med oss også. Skal vi se om Katrine er her? Jeg er med. Der er du, vet du. Hei og velkommen. Hei, takk. Ja, super. Da kan du begynne å plukke frem din presentasjon klar for deling. Og så skal jeg si to ord om deg også. Du er utdannet fysioterapeut med mastergrad i folkehelsevitenskap. Og du har flere års erfaring fra helsesektoren. De siste to årene så har du tatt skrittet over til teknologi. Og her kombinerer du da din kliniske bakgrunn og interesse for teknologi for å finne løsninger som skal løse noen av fremtidens utfordringer i helsesektoren. Du skal få dele dine tanker om helsenæringen og viktigheten og kanskje utfordringene av effektiv samhandling. Det gleder vi oss veldig til å høre mer om, og det liker vi veldig godt. Vær så god, Katrine. Tusen takk. Takk for flott introduksjon. Tusen takk for invitasjon til å holde dette innlegget, som jeg skal handle om helse, næring og samhandlingsflokene, både kanskje for innbygger og mellom det offentlige og private næringslivet. Jeg håper foredraget vil inspirere litt, kanskje det provoserer litt, og forhåpentligvis åpner nye tankebaner for dere som hører på da. Jeg skulle kort fortelle litt om selskapet jeg jobbet i. Tieto Evry slo seg sammen og ble et veldig stort teknologiselskap i 2019. Og vi er 24 000 ansatte verden over, da, som betjener kunder i privat og offentlig sektor i om lag 90 land. Vi har hovedkontor i Finland og er notert på børsen. Vi har kontor over mange plasser i Norge, blant annet Oslo, Trondheim, Stavanger. Og ikke minst Molde, da, som jeg skal komme litt tilbake til. Vi leverer tjenester til mange forskjellige sektorer, for eksempel bank og finans og forsikring. Og når du er på apoteket og skal ta ut resept, så er det Tieto Evry som er med på å levere den tjenesten også, faktisk. Og vi har mange løsninger innenfor helse og velferd, blant annet journalsystem og ressursstyring. Litt tilbake igjen til kontoret som jeg sitter på og jobber på. Det er et av Nordvestlandets sterkeste utviklingsmiljø, og vi leverer hovedsakelig to program. Det ene er HIS90, som er en portefølje av kliniske IT-system, som er spesialutviklet for sykehuser i Helse Midt-Norge. Det er viktige løsninger som er pasientadministrasjon, kø- og pasientlogistikk, og laboratorievirksomhet og elektronisk rekvirering og svar. I tillegg leverer vi personal- og ressursstyringssystem. Personalsystemet er også spesielt utviklet for sykehuset Helse Midt-Norge, og ressursstyring som er utviklet for både sykehuset Helse Midt og kommunen over hele Norge. Vi leverer også lønnssystem, reiserekningssystem og kompetansesystem som blir brukt av sykehuset Helse Midt-Norge. Vi er om lag 47 ansatte, og vi jobber også innenfor olje og gass og bank og finans. Så det er alt i alt et ganske bredt
flott og utrolig kompetent miljø, vil jeg si, som jeg har kommet inn i, og som kan utrolig mye om helse og offentlig sektor, for vi har jo vært innan det i flere tiår, rett og slett. Ja, du presenterte meg jo egentlig flott da, så da er dette sikret, men jeg har flyttet til Molde for i august, og jobber jo nå, som du sa, som businesskonsulent i helseavdelingen i Tieto Øvre Molde. Jeg har ganske bred erfaring. Jeg har jobbet både i hjemmesykepleien, jobbet på sykehus, på A-hus. Jeg jobbet privat som fysioterapeut, og jobbet innenfor offentlig forvaltning som saksbehandler i bydel Alna. Og nå har jeg jobbet, og jeg også de siste årene har jobbet innenfor et av de største nasjonale helseløsningene vi har på direktoratet e-helse. I tillegg til litt forskning på Radiumhospitalet. Så jeg har også gjort mye spennende, som gjør at jeg har gjort meg litt tanker da, rundt helsesektoren og teknologi. Da. Det bringer meg videre til min hjertesak, egentlig, og det feltet som jeg synes er utrolig spennende. Og det har jo både Geir og Marit vært innom. For hva er egentlig helse? Det er jo et utrolig vanskelig spørsmål, men Verdens helseorganisasjon har jo den definisjonen her, som er en tilstand av fullstendig fysisk, mentalt og sosialt velvære, og ikke bare fravær av sykdom og lyte. På masteren min så sa alle foreleserne som en god fleip, hvem er det egentlig som har god helse da? For den er jo ganske ambisiøs, den definisjonen. Han Peter Hjort har en annen definisjon, som er at god helse har den som har evne og kapasitet til å mestre og tilpasse seg livets uunngåelige vanskeligheter og hverdagens krav. Den er jo litt mer medmenneskelig og litt mer sånn, ok, det kan vi klare. Men det betyr også at to personer med helt samme utfordringsbilde og sykdom kan takle ting på forskjellige måter. Så vil jeg at dere skal rette oppmerksomheten mot den løken i midten. For det handler om på en måte folkehelse og de sosiale helsedeterminantene som er med på å faktisk avgjøre hvor god helse vi har. Det er en klar sammenheng mellom utdanningsnivå og lønnsnivå og helse, og antall leveår faktisk. Så selvfølgelig betyr alder, kjønn og biologi noe, men de sosiale nettverkene og de sosioøkonomiske, kulturelle og miljømessige betingelsene rundt har utrolig mye å si. Så her i Norge, som vi faktisk er født i, er vi utrolig heldige, for her er et godt utdanningstilbud og veldig gode helse- og omsorgstjenester som er på å sikre oss god helse faktisk. Så det betyr jo at for å redusere ulikheten i helse, så er det viktig å redusere ulikheten i inntekt, oppvekst, utdanning, bolig og arbeid, blant annet. Og dette her tenker jeg er litt viktig å ha med som et bakteppe når man jobber med teknologi og helse. For det forstår man på en måte at helse er i alt. Og det var jo Geir inne på også, at man må tenke helse i alle sektorer. Så litt tilbake igjen til helsenæringen. Hva er egentlig helsenæring? Jeg er veldig glad i begrepsavklaring. Og helsenæring er jo et buzzword som egentlig blir brukt ofte. Men hva er det egentlig? Det er bedrifter som utvikler og produserer varer og tjenester til bruk i privat og offentlig helse- og omsorgstjeneste. Det kan brukes både til forebygging, diagnostikk, behandling og rehabilitering av sykdom. Så det er ganske bredt, en bred definisjon, men det er jo på en måte enkelt forklart tjenester fra det private egentlig til det offentlige, kan man si. Da. Så jeg jobber jo på en mange måter i helsenæringen. Helsenæringen er jo på en måte samarbeid, det er det det handler om. Og det kom en stortingsmelding som ble publisert i 2019, som også underbygde viktigheten av det. Og Grete Karin Berg fra NHO peker på helsenæringen som en vinn-vinn-næring. Det er på en måte en dobbel mulighet for Norge. Samtidig som selskap får inntekt fra helsenæringen, kan også dette være med på å svare på de helse- og omsorgsutfordringene vi står overfor i fremtiden. Så det er jo en utrolig viktig næring, og det er jo nettopp her så det gjelder å ta ut mer potensiale og flere synergier. Så hva er folkehelseutfordringer og helseutfordringer vi har i Norge? Jeg skal ikke snakke så mye om dette her, for dette kan sikkert mange som hører på, og dere som jobber på helseinnovasjonssenteret har veldig god koll på dette her. Men det handler om at det er øke i kroniske sykdommer og kreftsykdommer.
I tillegg så har vi helseutfordringer relatert til levevaner, helseutfordringer relatert til miljøfaktorer, som for eksempel Blue Legacy peker på, at vi det skifter i både at vi øker i befolkning, tilgang på mat minker, og i tillegg klimautfordringer. Skade og ulykke, psykisk helse er også et stort, en stor helseutfordring, og sosial ulikhet i helse, som jeg peker litt på i sted. I tillegg har du den, for eksempel den double burden, det med at livsstilssykdommer er ikke bare et problem i de ja, såkalte i-landene, men det er også et problem i land som på en måte ligger bak oss i utvikling også. Yes. Når jeg fikk invitasjonen til dette her foredraget, så begynte jeg å tenke litt. Det var en Bjarte som jeg snakket med da. Og jeg føler det vi har pekt på mange ganger er jo det at man skal ta utgangspunkt i brukeren sitt behov og de problemer man står i. Jeg er i grunn helt enig i det. Måte skal næringen ta utgangspunkt i problemer som finnes i sektoren, eller ta utgangspunkt i teknologien de har. Så påstandene jeg har skrevet her opp da er at ofte dreier diskusjonene seg rundt løsninger og utfordringer med den, heller enn å fordype seg i faktisk hva problemet er. Løsningene da er ofte basert på antakelser og ikke erfaringer. Denne her er jo litt drøy da, så jeg lar den bare henge litt i gang. Jeg spurte en kollega da, hva trender er det, du har, er det som finnes innenfor helse og teknologi i 2021? Og han linket meg til en artikkel fra Forbes som peker på disse fem. Det første var helse i alt. Fordi at pandemien for eksempel har gjort at man ser at helse er et aspekt gjennom hele livet. Og det peker på at teknologiselskap, eller alle selskap ble til teknologiselskap i 2020. Vi ble jo flyttet hjem, og vi måtte jobbe fra Teams, eller på Teams og digitale flate. Det peker også på at i 2021 så må alle teknologiselskap lære seg å bli helseselskap. Fordi man ser at man må ta vare på det ansatte gjennom egentlig hele ansattforløpet. Det handler ikke bare om å sitte bra og ha hevsenkepult, men det handler om faktisk sosialt eller psykisk velvære også gjennom jobb. Så er det her med virtuell omsorg og digital hjemmeoppfølging og mer pasientsentrert teknologi. Det handler jo om at man flytter mer og mer på behandlinger hjem, og hvis man ser at man kan få samme effekt av å være hjemme og få behandling, så er det mange som velger det. Og det er jo utrolig interessant. Og i tillegg, i sammenheng med pandemien, så er jo det mindre risiko for smitte. Og for eksempel i store byer som Kina og sånt, så krever det mindre logistikk for legene å bare kunne reise rundt dit i stedet for å få pasientene å komme inn til sykehuset. Så det her med genomikk og genredigering, det har jo ledet til mange store medisinske gjennombrudd allerede. Og her kan man faktisk ved hjelp av en såkalt CRISPR-teknologi redigere bort DNA som fører til sykdom. Det er jo mange etiske spørsmål som reiser seg, men det er utrolig spennende, og det kommer nok til å komme mer av. I tillegg så fører det til mer individbasert og målrettet behandling, såkalt presisjonsmedisin. Så er data og kunstig intelligens, det blir mer drivere for mer rettferdig helseforsikring, var det som stod der da. Men i vår kontekst, kanskje mer rettferdig helsefordeling også. Og det er datagrunnlaget som samles inn. Og vi er veldig villige til å dele data, sier jeg. Og det må mene at man kanskje kan bruke det mer til å forebygge og forutse hva som vil komme. Så til slutt da, dette her med datadrevet beslutninger for bylivet. Det er jo litt ref det Blue Legacy peker på. FN predikerer at 68% av befolkningen vil bo i urbane områder i 2050. Man kan jo bare flytte til flotte fjell og natur i Helse Midt-Norge, men det går ikke an selvfølgelig for alle. Så er jo selvfølgelig det her med klimaendringer da. Kan teknologidrevet initiativ bidra til å senke luftforurensning for eksempel? Ja, så kort bare se på det bildet fra The Guardian. Robots to be used in UK care to homes to help you reduce loneliness. Jeg tenker så mye når jeg ser det her, og jeg tenker instinktivt hadde jeg vært negativ til å sette inn roboter på sykehjemmet. Men hvis det faktisk liker det da, eller hvis det faktisk har en effekt, hvorfor ikke på en måte?
Så litt tilbake igjen til hva er det vi hører om i Norge. For helsetilstanden i Norge er egentlig veldig god sammenlignet med andre land. Har du ikke lest Aftenposten til og med, så har du ikke hørt om Akson, en innbygger i en journal. Her i Helse Midt-Norge er helseplattformen en velkjent terminologi. Man har også hørt om kjernejournal, smittestopp, e-resept og PLA. Det som på en måte er sammenfatningen for dette her, er behov for samhandling. Og det er litt artig også at ordet samhandling har blitt nevnt veldig mange ganger gjennom denne kompetansefrokosten. Så det er helt klart et behov for det. Og helsevesenet det oppleves som segmentert og silobasert. Og overgangen mellom ulike tjenestenivåer er utfordrende. Det kan jeg skrive under på. Så når jeg jobbet som saksbehandler, så var jeg for eksempel ansvarlig for å på en måte bestemme tjenestenivået til en pasient når man ble flyttet fra sykehuset til primærhelsetjenester. Vi skulle tilbake inn i kommunen. Og for å få riktig og oppdatert informasjon både fra klinikere og pasient selv, det opplevdes sånn at du nesten måtte bryte deg inn i siloen og sjekke om det var halm, høy eller strå som lå der inne. Bare for å så sette et bilde på hva er det betyr at det er så silobasert. Det er vanskelig. Folk har dårlig tid, og folk er presset, og man ser på en måte ikke helt hvordan det her med samhandling og informasjonsflyt skal gå på en god måte. Det er et gjengående problem. Ja. Og poenget litt med at jeg tok opp den høna jeg legger, er jo det at jeg har ofte tenkt at teknologer ikke forstår helsesektoren, og helsesektoren forstår ikke teknologer. Men den artikkelen fra Forbes som peker da på først at helse i alt skal være sentralt, det gir meg litt håp, fordi et av de grunnpilarene for folkehelsearbeid er helse i alt. Og nå begynner verdenen å møtes, og det synes jeg er utrolig kult. Og spørsmålene man stiller i teknologiverden er på en måte utrolig relevante for helsesektoren også. Og det som han Bjarte utfordrer litt på, er det egentlig de som står midt oppe i brannen, da, som for å si litt sterkt, i helsesektoren, som er det riktige til å si hva er det fremtiden sine løsninger skal være. Det er ikke sikkert man klarer å løfte blikket og se hva er det som faktisk kan hjelpe oss ut av denne knipa. Man må tenke nytt, og det er nettopp derfor samhandling og helsenæring er så viktig. Så er det kunsten å bygge bru, som har velfungerende trafikk uten kork. Karin Berg fra NHO peker på at spesielt det her flaskehalser som offentlig anbud er vanskelig, og spesielt for mindre bedrift, og ikke minst skaleringspotensialet, da. At det er vanskelig å få støtteordninger som er innrettet mot skalering og internasjonalisering. I tillegg så tror jeg nok at på en måte, selv om vi har kompetansen og ønske og insentiv, så er det litt, kanskje jeg møtte meg selv litt i døra som helse, fra helsesektoren. Jeg må faktisk bare forstå at teknologer har utrolig mye nyttig kompetanse, og teknologene også må ta et steg tilbake, og vi må faktisk bare snakke om det da. Vi har en på jobb som alltid sier at det pleier å hjelpe å snakke om det, og det er helt sant. Så vi må finne den gyllene middelvei og møtes på midten og skape felles arena. Så summa summarum, selvfølgelig er helse pluss næring sant. Og ting går fremover, og jeg synes Helseinnovasjonssenteret og mange andre klynger er et bevis på det. Norway Health Tech, Norway Smart Care Cluster, utrolig masse kule klynger, og ikke minst Blue Legacy. Det viser at vi allerede nå er i ferd med å begynne å snakke bare med hverandre. Så samhandling er trikset, og jeg tror vi er inne på løsninger her faktisk. Ja, så det var egentlig det. Så må jeg bare si at det er helt fantastisk å flytte fra hovedstaden og komme til fantastiske Møre og Romsdal og Molde. Takk for meg. Tusen hjertelig takk, Katrine. Vi har ganske lik virkelighetsforståelse. Du har tegnet et godt bilde av både nå-situasjonen og viktige trender for fremtiden. Og likte også godt at du tok deg tid til å gå litt i begrepene, som er litt selvfølgelig, men som er litt viktig å definere. Og fokuset på det å forstå skikkelig problemet når man skal skape innovasjon. Tusen takk for det. Et spørsmål til deg, Katrine. Mange næringsaktører opplever barrierer for å utvikle og teste sine løsninger sammen med helsetjenesten.
Hva mener du må til for at næringsaktører skal slippe bedre til i helsetjenesten? Og nå har du erfaring fra begge verdener, så kanskje du har tanke om det? Det er jo et kjempevanskelig spørsmål. Jeg har faktisk virkelig begynt å forstå hvor vanskelig det faktisk er. Da. Men jeg tror jo det at ved å prøve å være litt uredd og nysgjerrig, også fra næringslivet, da, og tørre å stille spørsmål om hva er det vi faktisk kan hjelpe dere med, og så finner det der den common grounden, da. Hva er det som det er felles? Begge to ser at dette her kan vi få gevinst på. Det er noe i det for oss begge. Det er utrolig viktig, for det er ikke vits i å ha en idé hvis kun du så ser at det er en god idé, dessverre. Så er det bare å innsjå. Så jeg tror suksesshistoriene er jo på en måte å finne deg der man faktisk overlapper litt og tenke, ok, hvordan kan vi bruke hodene våre i lag da? Ja, det er veldig vanskelig i praksis da, det er lett å si. Ja, men det common ground, det er nettopp det. Da har vi motivasjon på plass fra begge kanter. Ja. Nei, men det er supert. Tusen takk for det. Da skal vi gå videre til siste tema. Da skal vi gå på kognitiv svikt. Kognitiv svikt er et fokus for helseinnovasjonssenteret som er veldig viktig. Det er fordi blant annet at behovene i samfunnet og tjenestene er stor knyttet til kognitiv svikt, og fordi vi har kjernekompetanse på senteret knyttet til det. Jeg sa jo det tidligere og presenterte Bjarte tidligere som neurobiolog, og har da jobbet med hjerneforskning på Norsk Hjernesenter på NTNU. Han skal nå fortelle litt om bakgrunnen for kognitiv svikt og utfordringene det medfører. Også etterpå det så skal vi høre om to igangsatte samarbeid som vi på Helseinnovasjonssenteret har. Det er Inn på tunet, og så er det APSD Demens, et samarbeid med Råkhaugen Omsorgssenter og Molde kommune. Og siden jeg allerede har introdusert Bjarte da, så må vi så si noen ord om Maria Therese Aasen Stensvold, som er rådgiver forskning hos oss på Helseinnovasjonssenteret. Hun skal fortelle om Inn på tunet etterpå. Hun har lang erfaring fra bo- og habilitering, sykehjem, hjemmetjeneste og USHT. Hun er utdannet vernepleier med lederutdanning innen helse og omsorg, seksologi og funksjonshemming og velferdsteknologi. Og så har vi Therese Nerbøvik som er med fra skjerm hjemmefra. Hun er også rådgiver forskning. Hun skal snakke etterpå om APSD og samarbeidet rundt Råkhaugen. Therese er utdannet sykepleier med master i klinisk helsevitenskap. Spesialisering i fedme og helse. Hun har variert også erfaring fra kommunens spesialisthelsetjeneste, sist som forskningsmedarbeider ved St. Olavs hospital. Da gir jeg året til Bjarte, Maria og Therese. Vær så god. Takk. Jeg må bare kjøre rett på her. Kognitiv svikt, det er en svikt i evnen eller måten vi tenker på. Og tenking, det er jo da, som vi alle sikkert vet, knyttet til hjernen og mer spesifikt nervesystemet. Derfor så er kunnskap om hjernens funksjon og oppbygging også viktig i arbeidet og forståelsen av kognitiv svikt. Det handler om funksjonene til milliarder av nerveceller, kjemiske substanser og genetikk. Men det handler også om samfunnet og helse- og omsorgstjenestene, om miljøet som har vært nevnt tidligere i dag, om tilrettelegging, helsekompetanse, behandling, forebygging, folkehelse, pårørende og livskvalitet. Jeg skal i løpet av de fire neste minutterne veldig raskt gjøre rede for hvorfor senteret har fokus på dette området, og hvorfor jeg hevder at kognitiv svikt som demens er en varslet krise. Det er flere årsaker til at senteret har valgt å rette sitt fokus på dette området. Det er og vil bli et økende behov i helse- og omsorgstjenestene for økt kompetanse og utvikling av nye og bedre verktøy for å bedre kunne imøtegå den forventede negative økningen av eksempelvis demens. Det er et stort behov for mer forskning og økt kunnskap innenfor området. Og det er også et økende behov i samfunnet som helhet for økt kunnskap og nye løsninger rundt denne problematikken. Det er flere årsaker til at mennesker kan oppleve kognitiv svikt, hvor både graden og typen av svikten og hemning kan variere veldig mye. Det kan for eksempel være underliggende neurologiske forstyrrelser, endringer i hjernen,
Det kan være skader og traumer. Det kan være forgiftninger. Det kan være alder. Og det kan være utviklingsforstyrrelser. Og mer og mer. Man kan få en kognitiv svikt når en del av hjernen blir skadet. Skader eller endringer som oppstår i hjernen kan dermed innvirke på vår måte å tenke på. Hukommelsesvikt er et eksempel. Mental prosering, der nerveceller evne til å kode og prosessere informasjon, blir forstyrret. Utfordringer knyttet til motorikk, som utførelse av bevegelse eller atferd. Eller rett og slett tolkning og forståelse av sensorisk informasjon og input vi får fra omgivelsene våre. Som sagt, symptomer på kognitiv svikt samsvarer ofte med hvilken del av hjernen som er skadet eller endret. Det kan være syn, det kan være språket, når vi kjenner igjen ofte ved slag for eksempel, så kan språket ofte bli hemmet. Eller det kan være motorikk. Eller som ved Alzheimers sykdom, der nerveceller dør i området av hjernen kalt hippocampusformasjon. Og det er et område i hjernen som er viktig for vår evne til å finne veien i omgivelsene våre. Det er her vi har sagt at den såkalte navigasjonssansen vår ligger. Og det er her vi lager våre mentale kart. Å miste evnen til å finne veien er et tidlig og veldig fremtredende symptom ved Alzheimer-sykdom. Jeg har forsøkt å illustrere dette her ganske enkelt, altså den forskningen og det vi vet i dag, med et kart til høyre som viser et rutenett over seg, som faktisk er nettverket av gridceller i hjernen. Og det danner koordinatene våre, som på en måte gjør at vi klarer å ha et kart over omgivelsene. Det kan være av gata di, det kan være av arbeidsplassen din, eller det kan være av byen din, eller faktisk inn i huset ditt. Vi har ulike kart for ulike områder. I tillegg så har vi noe som kalles plassceller, og det er den røde prikken på det kartet der. Den viser at du står akkurat her, akkurat nå. Som på et kjøpesenter, når du kommer inn døra, så ser du et kart over hele senteret, så er det en rød prikk der som forteller deg at her er du nå. I hippocampusformasjonen til venstre, som er den regnbueforma strukturen, den avlange strukturen og den runde strukturen, der finner vi altså da de her såkalte gridcellene og plasscellene. Og ved Alzheimers sykdom, så begynner de her cellene å dø. Og de dør lenge. De begynner å dø lenge før vi ser symptomene på sykdommen. Og det er et av hovedproblemene. Demens er en varslet krise. Og Alzheimer er en av mange demenssykdommer som gir kognitiv svikt. Demens er en av de største utfordringene som samfunnet og helse- og omsorgstjenestene våre står overfor i tida som kommer. Oppslagene om krisen blir større og flere. Jeg har prøvd å vise det her på skjermen. Og det er viktig å huske på at dette er ikke bare en nasjonal krise. Dette er ikke noe vi sliter med i Norge. Dette er en global krise. Og det er ingen land som kan løse dette alene. Det har også blitt sammenlignet denne varslet krisen med covid-19. Bare at den er mye større og enda mindre håndterlig. Eksempel da, så er Alzheimer, som er en av mange demenssykdommer. Det er en dødelig sykdom med et sykdomsforløp på 4-8 år, hvor man går fra ingen symptom til sterke hjelpebehov og alvorlig grad til død. Vi har ingen kurerende behandling for Alzheimer i dag. Før jeg gir ordet videre til Maria, så vil jeg bare gi dere noen tall. Nå har jeg fakta. I 2019 så antar man at det var sånn omtrentlig rundt 88 000 mennesker i Norge som har demens. Innen 2040 så vil det her øke til 160 000 mennesker. De samlede kostnadene knyttet til demens er beregnet til 95 milliarder i 2019 og 180 milliarder for demens da, i 2040. Det er ganske drøye økninger. Dere ser den lille ringen ned til høyre. Det viser et anslag på hva et sykdomstilfelle koster samfunnet og fordelingen av det. 76% av kostnaden knyttet til et Alzheimer-tilfelle må kommunene ta. 12% tar staten, og 12% tar individet og familien selv. Da, Maria Therese, vil jeg gjerne gi ordet videre til deg. Skal jeg fortelle om et samarbeid som vi har inngått med forhold til Inn på tunet.
Og mye til det som Katrine snakket om I sted, I forhold til helsenæring, passer jo bra I forhold til det som jeg skal snakke om nå. Inn på tunet, det tilrettelagt og kvalitetssikret velferdstjenester på gard, og tjenester som gir mestring og utvikling og trivsel. Og det at den bruker de gårdene og hva de har av aktiviteter, stell av dyr, planter, drift av skog, pleie av kulturlandskap, vedlikehold, maskiner og sånne ting, at de bruker det som aktiviteter på Inn på tunet. Og målsetningen med Inn på tunet primært å bidra til positiv helse, utvikling og trivsel for den enkelte bruker. Det Landbruks- og matdepartementet som har ansvaret for Inn på tunet, og det dem som driver landbrukspolitikken, eller mat- og landbrukspolitikken. Og det 400 godkjente gårder med Inn på tunet I Norge, som fordelt på arbeid og livet som foregår der. Bakgrunnen for samarbeidet, og det som vi fikk en henvendelse fra to damer I Surendalen som har tilbud der I april 2020. Og vi innleder samarbeid, de har dagtilbud til demente, 4 dager I uka, 2 dager på hver gård, der at de har og utviklet overnattingstilbud som rettet mot barn, men at de ønsker et samarbeid med oss for å se på hvordan de kan utvikle dette her til flere, til yngre og gjerne opp mot overnatting. Skal vi se en film? Katrine nevnte jo noe å ta med helsenæring, ikke sant? Dette har jeg tatt ut fra helsenæringsmeldingen. Og det jo litt for grunn for at vi samarbeider med Inn på tunet nå, jo til det der at vi kommunene, vi klarer ikke I helsesektoren å løse alle de oppgavene selv. Og derfor så det viktig å ha et samarbeid også med helsenæring, som Inn på tunet da. Så det går ikke gjennom den, går bare vi har. Jeg må si det før jeg går og sier noe om det med målsettingen for prosjektet her. Så det, jeg sa det I sted, at det 400 gårder som har Inn på tunet I Norge. Og så det 40 som har dagsenter til demente, og så det en gård som har overnatting. Og det det vi ser på, det ikke. Sånn at av når man hører på de talene som Bjarte nevnte I sted, I forhold til kognitiv svikt og sånne ting, så skjønner han det at det her viktig å se på. Ja. Målsettinga, det at vi skal kartlegge lokale og regionale markedsbehov for å utvide tjenestetilbudet. Vi skal identifisere og tilpasse smart helse- og velferdsteknologi for å utvikle eksisterende dagtilbud og tjenester til døgntilbud og til yngre personer med demens. Og målsetting nummer 3 å identifisere forskning, kunnskap og teknologimiljøer lokalt, regionalt og nasjonalt for fremtidig utvikling og tilpassing av nye teknologiske løsninger med Inn på tunet som laboratoriet. Så da skal vi teste ut dem der.
Og så skal vi dokumentere behov for investering, ressurser og kompetanse. Og dette er klar som et egg for å starte med nå. Ja. Da tror jeg takker for meg, og så sender jeg ballen til Therese. Takk skal du ha, Maria. Ja, men kjempebra. Da skal jeg kjempekort ta dere gjennom et samarbeid som vi har med Molde kommune. Jeg jobber jo som forskningsrådgiver på Helseinnovasjonssenteret nå. Og dette samarbeidet det dreier seg om atferdsmessige og psykiske symptomer ved demens. Og det har sitt utspring fra et omsorgssenter i Molde kommune. Og dette kan vi jo gjerne forkorte til APDN, sånn at vi slipper hele denne regla. Og det er egentlig et syndrom som består av mange ulike symptomer. Aggresjon, agitasjon, angst, apati, vrangforestillinger, hallusinasjoner og så videre. Så pasientene som har disse symptomene, de oppleves gjerne som de mest utfordrende pasientene i demensomsorgen. Og det krever masse ressurser, både fra pårørende og fra helsepersonell. Alvorlighetsgraden av dette symptomet, det vil gjerne kunne variere fra å bare være litt sånn ubehagelig for pasientene og omgivelsene, til at det kan oppleves som enormt belastende, og at det kan til og med sette pasientene i omgivelsene i alvorlig fare. Da. Sånn at det er selvfølgelig de pasientene som har de mest ekstreme variantene av symptomer som er mest belastende for både pasienten og pårørende og tjenesten. Så her er årsaksforholdene sammensatt, og det kan ofte være vanskelig å behandle dette syndromet da. Jeg tenkte jeg skulle vise dere en artikkel som var publisert i fjor. Det er en oversikt over eksisterende og potensielle behandlingsformer for APSD. Og de er ganske klar på at vi først og fremst er nødt til å identifisere de underliggende årsakene. Vi må få klarhet i om det er noe annet som gjør at pasienten har disse symptomer, om det er smerter som ligger til grunn, eller om det er en UVI, ikke sant? Så man er nødt til å få klarhet i det først. Videre så påpeker de viktigheten av det å sikre kompetansen hos personalet. Det å gjøre miljøtilpasninger rundt pasienten, personsentrert omsorg og skreddersydde aktiviteter. Men de legger også klart frem at det finnes ikke noen godkjente medikamenter for behandling av da spesielt agitasjon og aggresjon, som kan være de symptomer som kanskje er mest utfordrende. Så selv om det finnes tilnærmingsmetoder, så er det som sagt veldig ofte vanskelig å behandle symptomer. Så tenkte jeg at jeg skulle vise dere bare en tabell som illustrerer egentlig de tallene som Bjarte snakket om i sted. At vi i løpet av de 30 neste årene nå kommer til å få en dobling av pasienter med demens. Og at vi i 2050 her vil ha opp imot 160 000 pasienter med demens i Norge. Og hvis vi ser det i sammenheng med at over 90% av disse demenspasientene de vil utvikle APSD, så blir det ganske tydelig at det både er og at det kommer til å bli en kjempeutfordring for helse- og omsorgstjenesten, som det er ekstremt viktig at vi tar tak i, og at behovet for effektive tiltak det vil bare øke. Så bakgrunnen for samarbeidet det er denne høye forekomsten, rett og slett kombinert med det høye lidelsestrykket som både pasientene og pårørende som opplever dette her står i. Også at det er så innmari krevende for tjenestene, både faglig og organisatorisk, å håndtere disse pasientene. Så den forespørselen om et prosjektsamarbeid som kommer fra Molde kommune, der her sykepleieren på Råkøen omsorgssenter definert dette nesten som et rop om hjelp. Fordi de har prøvd alt, de føler seg helt hjelpesløs, og det er ingenting som fungerer for dem. Og da er det jo snakk om disse pasientene som har de mer ekstreme variantene av symptomer, som nesten ikke er håndterbar for helsetjenesten. Så det er behov for tiltak på kort sikt, men det er også behov for økt forskning for å få økt kunnskap om problematikken. Vi på Helseinnovasjonssenteret vi ønsker å avdekke de faktiske behovene og utfordringene
ute I tjenestene og sikre en sånn felles forståelse av problematikken. Og det ønsker vi å gjøre fordi at vi vil minimere sjansen for å ta et eventuelt hovedprosjekt I feil retning. Hensikten med samarbeidet, det vil være først og fremst tjenestutvikling med basis I kunnskap og erfaringsutvikling, samt det å bistå ved en utfordring som tjenesten rapporterer som alvorlig, stor og uten effektive virkemidler. Så har vi I likhet I det prosjektet som Maria prosjektleder for, delt opp måten vi arbeider på I fire ulike deler. Ja. Vi skal beskrive... vi har ett minutt igjen, Therese, så yes. Ja. Yes. Dette min siste slide, så det skal gå bra. Ja. I første del av arbeidet vårt så vil vi etablere et kunnskapsgrunnlag for bruker- og tjenestebehov lokalt og sikre den her felles forståelsen. Vi vil også bare løfte fokuset på pasientgruppa. I andre del så vil vi etablere et kunnskapsgrunnlag for bruker- og tjenestebehov regionalt. I tillegg så vil vi kartlegge utviklingen av tjenestetilbudet til denne pasientgruppa. Og vi vil etablere et ressursmiljø og sørge for det økte fokuset på pasientgruppa og regionalt. I tredje del så vil vi identifisere mulige forskningsspørsmål for videreføring til et hovedprosjekt. Og fjerde del, det henger egentlig godt sammen med tredje del. Og her målet et beslutningsgrunnlag og forankring for videreføring til et hovedprosjekt. Så per nå så vi I andre del her, og vi gleder oss veldig til videre arbeid og videre samarbeid med Molde kommune. Supert. Tusen takk, Therese. Jeg tror så samlet det Bjarte og du og Maria har om nå, gir litt sånn innsyn på hvorfor det viktig å gjøre en sterk og bred innsats I forhold til kognitiv svikt. Da vi faktisk ferdig med programmet. Vi skal helt sånn på tampen gi en kort kommentar. Mulighet til Svein-Erik Gaustad fra Møreforskning som skal si noe om neste kompetansefrokost. Du her, Svein-Erik? Jo, her jeg. Ja. Skjønner meg, ja. Du på lyd. Yes, flott. Jeg skal bare ta ett minutt her. Så neste møte da kommer til å være fra Møreforskning. Og da skal vi snakke om havrommet. Og bakgrunnen for det havbrukssektoren som sterk I Norge, men spesielt sterk på Nordmøre og Møre og Romsdal. Så det vi ønsker der nå å belyse via de sterke klyngene vi har I hele det norske land, et utvalg av de klyngene som har fokus på det marine, vil la snakke hvordan skal vi løfte næringslivet innen havbruk sammen. Så det satt til den 4. mars, om cirka en måned. Så da, for dem som interesse av det, det håper jeg veldig mange, så det bare å krysse av I kalenderen. Så takk for meg. Tusen takk, Svein-Erik. Da skal også Roland få en setning her på tampen før jeg skal takke av. Roland Møtet, prosjektleder for Campus Kristiansund. Takk for det. Takk for en kjempeflott opplag. Jeg fulgte fra kaffebaren I Campus Kristiansund. Og nå vi jo I ferd med å bygge opp de miljøene som skal inn på campus. Så her hvor jeg sitter nå, så det en hel etasje med kompetanse fra fylkeskommunen. Lenger opp I etasjene sitt Vindel, Møreforskning og andre aktører. Og der har vi også ledig kontorplass for tilreisende forskere, hvis det noen som har behov for å sitte en dag eller flere dager. Og så har vi et uformelt treff, en to-kaffe en gang I måneden for Campus Kristiansund. Og det første torsdag I måneden, så det faktisk neste uke klokka to. Under pandemien så den digital, men gå inn på Campus Kristiansund FoU-nettverk på Facebook, så finner du påloggingsinformasjon. Supert. Takk skal du ha, Roland. Da vil jeg bare si tusen hjertelig takk til alle innledere som har bidratt til å gjort det her til gode refleksjonsrunder sammen. Tusen takk for alle som har kommet. Det har vært veldig mange deltakere til stede. Takk for tiden deres. Jeg håper at dere går ut videre I dagen og I helga og kanskje tar med dere en eller to små tankebiter, refleksjoner fra dagen eller litt ny kunnskap. Som dere kan videre.
Da vil jeg også si at hvis dere vil vite mer om oss på Helseinnovasjonssenteret, så er det bare å gå inn på helseinnovasjonssenteret.no. Følg oss opp på Facebook og LinkedIn, og meld deg på nyhetsbrev. Da vil vi si tusen takk for oss, og riktig god helg. Vi legger ut en link til opptaket senere. Takk, takk. Hei, hei. Ha det.